på MF Olebull, en 45-bilers ferge, da 134 passasjerer, og bygd i 1993 med bare tørre tanker og ikke noe maskinrom, men vi har to maskiner plassert oppe på dekk, diagonalplassert, og 465 hestekrefter på hvert av maskiner i systemet. Den er en forholdsvis enkel båt, konstruksjonsmessig og driftsmessig. Ja, mitt navn er Ove Normann, teknisk sjef, og arbeidet mitt går ut på å sikre at fartet er i god stand, både med skrog og teknisk maskineri, og at alle systemene fungerer ombord, og at vi alle sammen kan betjene båten på en fornuftig og en riktig måte.